Og så er gutta, back with another motherfucker. Vi kjører på. Hagla kommet ut med en ny låt som heter Erbeskær. Hva faen betyr Erbeskær? Skal vi finne hva Erbeskær betyr? Litt av det, Erbeskær. Det høres ut som en sånn lille pump hadde sagt Erbeskær. Hva betyr det da? Erbeskær? Arbeidsklær. Ok, vi finner ut av det. Vi finner ut av det, gutta. Nulltid. Nulltul. Erbeskær! Banjo. Jeg starter dagen med en kaffe klokka fem. Før jeg kjører ned til jobben for å tjene meg noe spenn. Dama lurer på når har du tenkt deg hjem. For brått er klokka bikka tolv. Det blir jævla sent igjen, ja. Ta meg ikke fri, nope. Digger om jeg ikke på bil, yep. Jeg er som en bjønn som aldri gjør i hy. For ferie er ikke min stil, nope. Digger å jobbe på si, yep. Og jeg jobber alltid over tid. Han høyer rappefett da, han høyer rappefett. Han der høres litt sånn, jeg vet ikke, høres litt corny ut liksom. Det er litt sånn bondeknall, men han høyer, han har malflow, så han rapper ganske fett. Skulle ikke bare vært liksom, de rapper alt om et eller annet sånn der teit. Sånn fucking arbeidsklær eller arbeidsgi, hva det sånn betyr engang. Men jeg vet ikke, det blir for mye tull. Jeg vil se noe sjel fra gutta. Jeg vil se litt realness, så jeg mener. Beaten er dope da, og det er originalt, det er jo fett at det høres ut landet ut. Jeg vet ikke, det er dope, men. Jeg er en arbeidskær, og jeg labber hele dagen rundt i arbeidskær. En arbeidskær, og jeg jobber hver dag. For jeg må mure, mekke, jobber hver dag. For jeg må skure, snekke, jobber hver dag. Ja, jeg catcher det her da. Dette her er litt likt, jeg husker den der Lonesome Road, eller hva faen jeg heter, med han der, han som har de der blå Adidas-greiene nå, whatever. Men det er catchy shit, dette her igjen, det kommer til å være en nasjonalsang, jeg vet, folk kommer til å digge det, jeg hører det, det er ikke helt for meg, men det er catchy shit. Det er han der, må steppe opp litt da, for å være derlig, no hate, no offense, men han høres ikke like fet ut som han andre. De som bygger hus og kapper plank. De som heller jobber dobbelt, når naboen driver dagballet. Jeg føler jeg snakker low-key til utlendingen her. Mange jobber, slapp av, kompis. Ta meg ikke fri, nope, digger om jeg ikke på bil, yep. Jeg er som en bjønn som aldri går i hi. For ferie er ikke min stil, nope, digger jeg jobber på si, yep. Og jeg jobber alltid over tid. Jeg er en murer, mekker. Jobber hver dag. For jeg må skure, snekker. Ok, men det er dope, det er fett, det er catchy shit. Det kommer sikkert til å bli en banger rundt på landet, og nordmenn kommer til å digge det greiene her. Det er litt corny, det er ikke helt for meg, som alt i alt. Men han høye rapper dritbra faktisk, og begge rapper fett. Beaten er dope som faen, det er catchy shit. Det blir oppåhaglet, det er gjort igjen, godt jobba. Jeg beskir! Må ha bare litt fetere temaer. Litt fetere temaer, fucking arbeidsklær der, på Bondeland og den der fucking togstasjonen. Den togstasjonen, hva faen er det du rappet om egentlig? Jeg rappet om noe dypere enn noe fetere. Hva sier folk i kommet da? Takk for ditt støtter bondeoppgjør, er det noe greier? Jeg støtter de bondeoppgjøret. Jeg har ikke fått meg noe bondeoppgjør. Jeg er ikke så mye ute på gården. Men så sier, ok, jeg har ingenting å si, og så sier han tre ting, som ikke, så da ikke det er mening, men han sier, det er faen meg flinke til å legge ut ofte, og det er sant, de her folka legger ut, de promper ut musikk, og det er faktisk en ny låt hver uke, det må de andre gutter gjøre. Kvalitet hver gang, det er det, det er godt produsert, de rapper fett, det er på en måte fett, det er fett, egentlig. Og så nummer tre, to dager før den kom ut, og allerede 250 likes og en dislike, ok, det var litt... Ok, man trenger ikke noe Ringnes Ronny-musikk når du har dette. Jeg vet ikke hva det helt betyr med Ringnes Ronny, ja. Han hørtes veldig bonde ut. Men ok, fett gutta, dope shit. Ta og gi meg like, ta og gi meg subscribes. Det gir meg alle good shit. Og så snakkes vi på skrrr. Erbeskær!